Buenos días. Hoy vamos a tener un poquito de tiempo aquí y después vamos a hablar en una videoconferencia en Skype todos juntos. ¿Sí? Vamos a hablar un poquito, poquito aquí en YouTube, un poquito. 20 minutos, 25 minutos. Y después vamos todos a hablar en Skype. ¿Entienden? Bueno, lo que vamos a hacer hoy es, por favor, ustedes ahora necesitan sus libros. Por favor. Libros, por favor. Los libros de español, Pasiones. Nosotros estamos leyendo este capítulo, Pasión por la literatura. Estamos hablando de libros. Estamos hablando de libros. Estamos hablando también de películas. Y es muy, muy importante escribir correctamente. Ustedes tienen que utilizar el verbo gustar correctamente. Es un verbo muy especial en español porque en español utilizamos este verbo. Utilizamos este verbo sin utilizar el pronombre yo. Escafoklar de ponosk. Dere har bestandig, ikke alle sammen, men det er en del av dere, de fleste av dere, som skriver verbet gustar, og dere har brukt feil. Og det er ikke noe som har begynt nå. Dere lærte det i 8. klasse først, og kanskje, ja, det er et vanskelig verb. Men dere må huske å bruke me gusta. Ikke jo, me gusta. Jeg liker å spise. Me gusta comer. Jeg liker å drikke jus. Me gusta beber sumo. Me gusta. Ikke bruk jo med verbet der. Ikke gjør sånn. Hvis dere skal si jeg liker komedier, ikke bruk jo. Dere skal ikke begynne setning med jo. Dere skal begynne med me. Me gustan las comedias. Me gustan. Ikke bruk jo. Og jeg har sagt det mange ganger i klasserommet. Og jeg sier dette her på nettet også. Me gusta. Me. Hvis du skal si jeg liker en ting, si me gusta. Me. Me gusta. Er det rart? Og er det kjedelig at jeg gjentar dette mange ganger? Det er mulig det, men dere må slutte å bruke jo med verbet der. Det blir me. Me gusta. Me gusta estudiar. Me gusta trabajar. Me. Ikke jo. Me. Hvis du skal si jeg liker en ting på spansk, dere skal ikke bruke jo. Am I crazy for repeating that? Maybe. But you're gonna remember it. Me. Jeg liker en ting.
Og det skal si dette på spansk, at du liker en ting, du skal ikke bruke jo, det blir me. Me gusta. Me. Me. Me gusta. Me. Jeg liker å studere. Me gusta. Så hvis dere skriver en tekst, Yo trabajo. Jeg jobber. Så med verbet trabajar, det går an å bruke yo. Yo trabajo. Jeg jobber. Ikke med gustar. Med verbet gustar, du skal ikke bruke yo. Dere skal bruke me. Me gusta estudiar. Me gusta estudiar. Jeg liker å studere. Me gusta estudiar. Yo trabajo. Jeg jobber. Hvorfor dere må tenke, jeg vet dere sitter der. Hvorfor skal, er det greit å si yo trabajo? Hvorfor kan jeg ikke bruke yo me gusta? Nei, dere kan ikke det, fordi det er et verb som er spesielt. Skal ikke bruke yo med den. Skal ikke bruke el. Dere skal si le gusta. Me gusta. Hvis du skal si han liker å studere, blir det. Hvis dere vil bruke hele formen, dere trenger ikke det. Så jeg skal ha a, el, sånn. Fordi dere kan slipp å bruke den. Le gusta estudiar. Så dere kan godt bare si dette her. Le gusta estudiar. Og dette her betyr han liker å studere. Hvis dere vil bruke a el le gusta estudiar, det er helt greit. Men dere trenger ikke det. Dere, rett foran verbet, gusta, dere skal ikke bruke el. Dere skal si le. Le gusta. Han liker. Så, dette her må ikke skje at dere begynner å skrive verbet gustar og bruke dem feil. Det er uakseptabelt. Me gusta comer manzanas. Ikke jo, me. Me gusta. Jeg liker å spise epler. Ikke skru av lyd. Hør på hva jeg sier og prøv å huske det. Me gusta comer. Jeg liker og spise epler. Me. Me gusta. Jeg liker. Me gusta. Si det nå. Dere sitter der hjemme. Luk dørene. Og øv. Me gusta comer manzanas. Jeg liker å spise epler. Ikke bruk jo. Jeg skal si det så mange ganger som jeg må si det, fordi dere må kunne det. Dere er i VG1 nå, så dere har tatt spansk 8. klasse, 9. klasse, 10. klasse, og dette her er deres fjerde år med spansk, og dette her lærer dere fra begynnelsen. Me gusta. Jeg liker. Alle sammen, si det sammen. Me gusta. Jeg liker. Ikke gjør feil med det lenger. Jeg liker å spise epler. Me gusta comer manzanas. Es muy importante. Ustedes tienen que saber. Ustedes tienen que saber. Dere må kunne dette her. Tienen que saber.
Esto. Dere må kunne dette. Jeg liker å spise me gusta comer. Me. Ikke bruk jo. Jeg trenger ikke å si det flere ganger, men jeg skal allikevel si det mange ganger, fordi dere må kunne dette her. Vamos a continuar. Ayer hablamos de películas, hablamos de libros y películas. Entonces, ustedes escribieron sobre esto. Me gustan las películas románticas. Jeg liker. Me gustan. Og dere kanskje spør, hvorfor blir det me gustan? Hvis jeg bare en person, hvorfor bruker jeg flertall? Det bare meg. Men det ikke i forhold til deg, det i forhold til las películas. Las películas, plural. Las películas. Las películas. Me gustan las películas. Sí? Me gustan, fordi det flertall las películas. Hvis det bare en ting som du snakker om. Me gusta la Casa Blanca. Igjen må jeg si det til dere. Me gusta, jeg liker. Ikke bruk jo. Jeg vet at dere som bruker den appen eller noe på nettet som bøyer verb for deg, det feil på appen. Det står alt med jo, og det feil. Ikke bruk appen. På det samme måte som jeg sier til dere at Google Translate ikke 100% riktig. Mange ganger kan det være helt annerledes fra det som dere må si, så det samme skjer med appen for å bøye verb. Den feil. Når dere skal si «jeg liker en ting», det blir enten «me gusta» eller «me gustan». Det blir aldri «me jo». Og jeg skal si det kanskje 130 ganger i dag. Og til resten av året, og neste år, til alle sammen her sier «me gusta». Til alle sammen bruker me. Når du skal si jeg liker en ting, det blir me gusta, entall, me gustan, flertall. Ikke bruk jo. Dere skal bruke jo for å si andre ting, for å bruke andre verb som ikke spesielle verb som gustar. Og det finnes andre verb som fungerer på det samme måte som gustar. Jeg skal gi dere noen eksempler. Dette her ikke nye innhold. Dere har lært dette her. Dette her repetisjon. Men jeg synes at det vanskelig for mange å ta dette her inn, så vi skal ta det på nytt. Fordi dere må kunne dette her. Me encanta la música clásica. Me encanta. Jeg elsker klassisk musikk. Så den fungerer akkurat som gustar. Dere bruker ikke jo. Nei. Dere bruker ikke jo, dere skal bruke me. Jeg elsker klassisk musikk. Me encanta. Me encanta. Ikke bruk jo. Bruk me. Encantar. Også. Et annet verb. Og alt dette her, dere har lært før. Og jeg vet det. Fordi jeg vet det som dere må kunne. Jeg har undervist i spansk i mange år. Jeg har undervist i 18., 9., 10., 11., 12. Alle trinn. Så jeg vet hva en
som må kunne etter noen år, og dere har lært dette her, men det er helt greit å repetere. Og hvis det ikke er repetisjon, hvis dere lærer dette her for første gang, lær at da dere skal bruke disse verbene, parecer, encantar, gustar, ikke bruk med. Ikke bruk jo, bruk med. Me parece interessant esta película. Jeg synes at denne filmen er interessant. Bruk me parece. Jeg synes me parece. Jeg vil ikke bli helt forvirret etter dette her, men jeg skal gå gjennom dette her en gang til med dere. Me gusta estudiar. Jeg liker å studere. Ikke bruk jo, bruk me. Me gusta, jeg liker. Med andre verb, og jeg har et eksempel her. Yo trabajo. Yo trabajo. Jeg jobber. Yo como, jeg spiser. Yo voy a caminar, jeg skal gå. Yo voy a viajar, jeg skal reise. Men hvis jeg skal si jeg liker å reise, da skal jeg si me gusta viajar. Jeg liker å reise. Hvis jeg skal bare si jeg skal reise, da bruker jeg jo. Jo voy a viajar. Jeg skal reise. Vamos a continuar. Me gusta comer manzanas. Jeg liker å spise epler. Bruk me. Ustedes tienen que saber esto. Tienen que saber. Me gustan las películas románticas. I går snakket vi mye om det, og vi tok ord og uttrykk fra siden. Her skal vi ta den siden. Jeg skal... Kanskje jeg skal ikke ta side, men dere vet at det er side 184. Og vi tok en del ord og uttrykk. Vær så snill. Abren sus libros en la página 184. Åpne boka. Bøker. Side 184. Og da hadde vi ord og uttrykk der dere skulle bruke. Me gustan las películas románticas. Una película en tal. Så det blir una película. Me gusta la película. Jeg liker denne filmen. Me gusta en tal. Me gustan flertal. Og det er mange. No me gustan las películas de horror. Jeg liker ikke skrekkefilm. No me gustan. Så da, hvorfor bruker jeg gustan? No me gustan. Fordi jeg skal snakke om flere film. Ikke bare en, men flere. No me gustan las las películas de horror. Las películas de horror. Flertal. Hvis dere skal si dette i fortid, jeg likte ikke. No me gustó. Jeg likte ikke. Og da, jeg vet at jeg overdriver når jeg sier dette her, men det er bare slik at dere ser forskjellen mellom
Nåtid og fortid. No me gustó fortid. No me gustó. Det fortid. Jeg likte ikke. No me gustó. Muy bien. Dere skal fortsette å jobbe med dette her. Målet er at dere skal kunne bruke disse verbene her på det riktige måte. Bueno, vamos a continuar con la página. Página 186. Página 186. Ejercicio número 12. Página 186. Ejercicio número 12. Dere skal jobbe videre med dette her opp til klokka ett, omtrent 1:05. Og klokka 12:15. Skal vi alle sammen møtes på Skype og jobbe med videokonferanse. Jobb med side 186, oppgave 12. Og da skal vi møtes på Skype klokka 12:15. Og det viktigste som dere må huske, alltid, at når dere skal si at dere liker en ting, jeg liker me gusta. Ikke bruk sjå, bruk me, for å si at du liker en ting. Me gusta, jeg liker. Me gusta studiar, jeg liker å studere. Hasta la 1:15. Alle sammen må være med på videokonferanse. Vi skal ta digital opprop for å se hvem er der. Når dere så mangler innlevering av oppgaver, ta kontakt med meg. Nos vemos a la 1:15.